Gladseth. Leo. Ny mulighet for Bjørsson. Kjempe nyttig og går forbi. Ja! Norge leder 1-0 i mål. Det er langt mellom høydepunktene for norsk landslagsfotball for tida. Men hvis vi går drøye 20 år tilbake i tid, så herjer jo lille Norge med de største fotballnasjonene i verden. Og en av de mest sentrale spillerne på det laget, han er jeg på vei til nå. Dette blir reisen hjem. Hei, hei, Rune. God dagen. Hyggelig å se deg. Lige så. Velkommen. Takk for at jeg får komme. Bare hyggelig. Får jeg komme inn nå? Tred inn. Jeg må bare ta meg på beina her, da. Det kan du gjøre. Ikke sant? Rune Bratseth regnes som en av tidenes største norske fotballspillere. Fra midten av 80-tallet og frem til han ga seg som spiller var han med på oppturer i Rosenborg, i tyske Werder Bremen og på det norske landslaget. Rune har en imponerende karriere, både i Norge og i Tyskland, der han som kaptein ledet det tyske storlaget Werder Bremen til 2 seriemesterskap og seier i 2 cupfinaler. I 1986 debuterte han på landslaget og var med på starten av den aller største perioden i norsk landslagsfotball med VM-sluttspill i USA i 1994 som høydepunkt. Etter karrieren tok han over som sportsdirektør i Rosenborg, og med Rune som leder herjet laget både her hjemme og i Champions League inntil han valgte å trekke seg tilbake. Nå jobber Rune Bratseth som ekspertkommentator i Viasat og er å finne i studio under alle Champions League-kampene på kanalen. I dag skal vi møte mannen bak alle merittene. Og for å bli bedre kjent med Rune, må vi starte med begynnelsen. Og hvor langt tilbake skal vi? Nei, jeg synes jo på en måte at hvis vi starter her da, ikke sant? Så er jeg, for ikke å bruke kanten oppe, men si at dette er på topp da. Vekser opp i en arbeiderfamilie på Nidarvoll, som det heter, en bydel i Trondheim. Med trygghet, veldig trygghet og fine oppvekstforhold med unger i min alder rundt der, ikke sant? Og der idretten fort ble en viktig del av det livet. Du begynte rett på fotball? Nei, det var friidretten som var min idrett. Oi! Ja, det var det. Så jeg har hatt mye glede av det etterkant, så deltok jeg jo alt. Men ski var du ikke borte, eller? Jo, jeg gikk langre inn. Du gikk langre? Og hoppet på ski. Der har jeg jo min første sånn trosopplevelse nærmest. Når jeg var 11 år, så var det Nardoren, og det var en stor hoppbakke oppe på Byåsen vi brukte. Da ba jeg for første gang. Da ba du? Ja, for at jeg var engstelig. Og da husker jeg at jeg ba til Gud på toppen at han måtte være med meg og hjelpe meg, rett og slett. Og så hoppet jeg da, og så kom faren min sprenget bort til meg. Vet du, hva er det som skjedde nå, sa han? Og da hadde jeg hoppet lengst av alt, sant, og satt nedslag. Så jeg bandt jo det hopprennet. Så det er alltid lugget der som en sånn første opplevelsen av at jeg henvendte meg til, jeg hadde jo bedt fader vår før, ikke sant, jeg var jo vokst opp med det i et kristent hjem. Ja, for mor og far var kristne. Kom fra kristne hjem, begge dem. Ja vel, ja vel. Så besteforeldre, onkla, tante. Så dette lå i din arv på en måte? Det gjorde det. Var det der du lærte deg det om å vinne? Var det det du liksom lærte deg? At hvis det er du og Gud, er du uslåelig sammen, liksom? Nei, det sånn har det jo aldri vært. Ikke det? Nei, aldri. For jeg vet jo at sånn, det kan jo ikke være andre som ber om det samme, ikke sant? Nei, vi blander ikke borti det seier og tap. Denne snøen blir borte, den, vet du. Ja, jeg håper nå det kommer litt mer, ja. Du vil ha mer, ja? Vi skal ut og reise, men denne gangen kun noen få kilometer. Vi skal reise til Lerkendal, som er det stedet de fleste forbinder med Rune Bratseth. Her har han tilbrakt mye tid de siste 30 årene, som spiller, som manager og som styremedlem. Hvor gammel var du når du begynte med fotball, da? Jeg har jo spilt bestandig, men ja, rett frem. Når det begynte å bli alvor, så var det en det har vært mer og mer da, fra 10-årene oppover, kan du si. 13-14 da ble det samtidig som det var friidrett da. Men da var det med ganske mye på fotball og stadig mer. Lerkendal har vært gjennom mange runder med oppgradering siden Rune kom hit første gang. Men ett bygg er som det var.
Ja, for det den gamle brakka, eller? Ja, det her den gamle brakka. Dere snakker fortsatt om brakka? Ja, ja, ja. Hva? Ja, vi gjør det. Selv om alt dette flotte rundt her? Ja, ja. Skal vi nå? Nå skal vi inn her. I det gamle? Inn i det gamle. Inn i det gamle først? Yes. Skal jeg bare henge på? Så bra, vet du. Det deg. Her henger det, altså. Du her, eller? Ja, da, ja, det en plass. Hva? Skal vi se, da. Vi må langt ut i gangen. Nei, kjære deg. Det jo historisk. Her? Du, og det fra svart-hvit-tiden? Nei, Berga. Berga akkurat. Her du, altså. Seriemester 85. Ja, da skjønner det var lenge siden sist. 71. Ja, for dette bare seriemesterskap. Ja, så, men det har blitt mange bilder her etter den tiden. Hvor gammel var du når liksom, du ble oppdaget, eller du oppdaget selv at du hadde et stort talent? Ja, det et godt spørsmål. Altså, for her spiller jeg, når jeg sier at jeg 20 her, da, så spiller jeg i fjerde divisjon med Nidelv. Og så skjer det jo. Det som forandrer alt. Det jo at det menighetscup. Og de hadde hyret inn Knut Torbjørn Eggen som dommer. Han spilte på Rosenborg? Han spilte på Rosenborg. Etterpå så tydelig at han syntes at det var en der som var bedre enn andre. Så ringer Harald Sunde, også en legende. Så sier han at de har snakket litt sammen og hadde lyst til å tilby meg en plass i A-stallen. Hvor lenge ble det Rosenborg før det ble Werder Bremen? Da spilte jeg 4 sesonger i Rosenborg. I den perioden så ble jeg også invitert på en sånn landslagstur der en sånn utvidet gruppe dro til Karibien. På den turen ble jeg kjent med Arne Larsen Økland som hadde spilt i Tyskland. Og så inngår han et samarbeid med Rune Hauge om de skulle sjekke litt i utlandet da, om muligheter. Og jeg sa ja, men mente egentlig nei. For det innebar ikke trygghet for nettopp, deg. For nettopp, det henger sammen. Det er skummelt. Forandring. Og, ikke sant? Ja. Men det må sies da, når jeg fikk det tilbudet fra Tyskland, så sa jeg til Marit, skal vi det da? Nei. Så sa hun at jo, det skal vi. Så i januar 2008 flyttet vi. Tysklands opphold skal vise seg være et riktig valg for den lille familien. Rune kommer til en klubb på vei opp. Og med Rune på laget vinner de alt som kan vinnes i tysk fotball. Runes prestasjoner blir lagt merke til i klubben, og under kallenavnet Der Elch går han inn i historien som en av Werder Bremens viktigste spillere gjennom tidene. Hvordan klarte du å kombinere fotball og menighet? Jeg har nok hele tiden på en måte følt at det har vært en mening med ting. At det er noe større som står bak. Og derfor har det jo vært viktig å finne en plass hele tiden, og kunne gå til. Jeg har jo vært sånn på laget og sånne enkelte, men så har det jo vært alene som kristen og sånne ting, og aldri hatt noe problem med å stå alene. Jeg har jo lest noen oppslag opp igjennom, hvor du er litt motstrøms. Det var når jeg ble kaptein, vet du ikke sant? En av hovedsponsorene, Becks Bryggeri, ligger jo i Bremen, som er en veldig viktig partner for Werder Bremen, og alltid vært, og det forstår jeg jo godt. Så kapteins rolle var å ta et bilde sammen med manageren og sjefen for det bryggeriet med et ølglas i handen. Og det sa jeg jo fra at det kan du bare glemme, det skjer ikke. Hvorfor var det så viktig for deg? Ja, for det var det jeg står for, ikke sant? Og min identitet hang sammen med det, og det her kom jo før den saken med Norges Fotballforbund der jeg plutselig fikk høre at bildet av landslaget hang over. Ja, det var lett øl, det var det. Men likevel så det var jeg varslet fra at hvis ikke den fjernes, så kommer jeg ikke til å delta i VM i 94. Det overrasker meg på en måte, for jeg kjenner deg ikke som en sånn buldrebass. Jeg kjenner deg som litt sånn tvilende på mange felt, eller i hvert fall på trosfeltet. Jeg tror nok du har rett, bare for å ta kjapt på det, at usikker, ja, på enkelte ting, områder og sånn, så kan jeg være usikker, sant? Og nølende og tvilende, blant annet tro, som vi kan sikkert snakke mer om. Mm. Men de fleste vil nok oppleve meg som trygg. Jeg husker et eller annet innslag på, jeg mener å huske at de har vært sportsrevyen.
Jeg husker en sånn garderobesetting før match med håndkle over huet. Og det var liksom åpenbart at nå har Rune Bratseth sin faste bønnestund før kampen. Var det det du hadde, eller var det bare en måte å fokusere på? Det var det. Det å kunne være trygg og få gi det man har, ikke sant? Og alt det der som jeg... Det var det jeg gjorde der og da. Etter endt karriere flytter Rune og familien hjem til Trondheim til ny jobb som sportsdirektør. Så er gjestegarderoben der da, så er det Rosenborg-garderoben her. Ja vel. Gjester der? Ja. Jaha. Vi kan jo godt gå inn her en tur og se. Er dette nytt siden du spilte her, eller? Ja. Hæ? Ja, vi er. Den ligger på samme plass, kan du si, men ja. Men det er alle annerledes. Ja, alt er for andre. Ja. Her, vet du. Det er svært her, altså. Er det ikke det, da? Ja? Jo, det er det. Hæ? Hvor mange rommer det nå? Ikke 21 000, cirka. 21 000? Ja. Så når jeg kom hjem fra Tyskland, så var det gressbakke borti der. Det husker jeg folk sto på. Ja, så var det ståtribuner med sånn steinblokke opp gjennom der. Og så var det bare et sånn treportal ut der. En gammel sittetribune her, ja. Det var det som var, da. Så... Og her? Har du fast plass, eller? Ja, her står det navn, som regel ikke nå, da. Jeg sitter oppi her en plass. Du går på kampene? Jeg gjør det. Og ikke bare for at jeg må som styremedlem, men for at jeg liker jo fotball, vet du. Jeg gjør det, og jeg er meget interessert i Rosenborg. Du, når jeg oppsummerer sånn, liksom, din karriere, så får du være med på en opptur i Rosenborg. Mm. Og Werder Bremen som ikke hadde vunnet på veldig lenge. Og så får du være med på oppturen landslaget. I landslaget. Mm. Er det tilfeldig? Tenker du at det var deg som fikk være med på det? Eller tenker du at du faktisk var en del av den oppturen? Jeg fleiper jo med meg venner, ikke sant? At jeg har litt sånn gullhår en viss plass, og sølvskje på en annen plass. Men vi hadde jo perioder når jeg var sportsdirektør som gikk ordentlig dårlig. Men Ola som tok over for Nils Arne, og så var jo en god venn av meg som jeg må gi sparken, ikke sant? Det er jo ikke noe morsomt. Nei. Du og Ola, synger dere duett nå, eller? Ja, det gjør vi. Det gjør vi? Ja. Vi har egentlig hele tiden kunnet omgåttes på fornuftig vis. Hvordan taklet du det? Hvordan hadde du det? Ja, nei, ikke si sikkert. Hvordan hadde du det? Nei, det var ikke noe behagelig det, nei. Det var det ikke. Man blir stresset, man blir for kort lunte. Man sikkert både sier og gjør ting som ikke er på sin plass. Var det noe støtte å få? Fra oven? Ja. Man følte ikke det til enhver tid, nei. Det gjør man ikke. Men at man bruker det, og at det er jo ikke sånn at det skal gå bare glatt alt heller, ikke sant? Så at man lærer jo kanskje mer på det der enn på bare medgang. Så det, men man ser det litt sent. Vi gikk jo Tyson på feil sted. Vi kan bare gå inn her og så inn her igjen. Denne troen som du har bært med deg hele veien, er det først og fremst en tro på Gud som finnes, eller er det først og fremst en slags personlig relasjon for deg? Det som er spesielt nå, det er at det har endret seg litt. Og det synes jeg er spennende. Hva har skjedd? Det har gjort noe med relasjonen. Jeg har brukt mer tid på det jeg tror på. Og utfordret meg selv. Utfordret det vi har snakket om litt med tvilen, som er en del av min personlighet. Tvilen på hva eller på hvem? På om Gud finnes. Ja, rett og slett. Men den tvilen har jeg latt på en måte komme opp. Uttalt den. Og jeg tror det er jo helt menneskelig. Det skulle jo være mangel og ikke tvil. På en usynlig Gud. På en usynlig Gud. Men dess mer jeg har ytret det og konfrontert meg selv, eller
gitt meg selv en litt påfyll, og så har det gjort noe med meg. Og det er ganske spennende å ha vært. Vi har ankommet den lokale kirka på Byåsen, der Rune og kona er så ofte de har mulighet. Hvorfor går du i kirka? Hva betyr det for deg å gå på en vanlig gudstjeneste? Ja, ja. Det er min kone som har æren for at vi går i kirka hver søndag når vi er hjem. Vi må jo ha det som en god vane, sier hun. Sånn? Og det har jeg helt rett i. Og når du får det alltid nå, så sier jeg til Steinar prest, da. Så det er ikke avgjørende hva du sier jeg, ikke sant? Til presten? Ja, til presten. Jeg kan få noe, ja, og det er fint hvis jeg får noe. Men det er ikke nødvendigvis derfor jeg er der. Jeg er hjem mens jeg er der. Er det noen folk her, da? Ja. Hei, gutte. Hallo. God dag igjen. Hei. Velkommen. Hei, hyggelig å hilse på deg, altså. Jeg er Steinar. Yes. Det er Steinar. Er det deg som er prest her? Jeg er prest. Du pleier å være kirkevert. Hva er det du pleier å være? Jeg er kirkevert, og så har jeg kirkekaffegruppe her. Hjemme i det. Er det? Ja. Du, Steinar, Rune skryter jo av at han går ganske regelmessig på gudstjeneste, både han og Marit. Mm. Og jeg har jo ikke noen mulighet til å kontrollere det. Nei. Men du er nysgjerrig på fasiten. Ja. Men det stemmer faktisk. Han er veldig trofast. Er det sant? Det betyr mye for meg som prest å ha noen her som går ofte og ja, har sin faste plass. Og det er godt med noen kjente ansikter, rett og slett. Og jeg bestandig beundret Rune for som fotballspiller og jobbet i Rosenborg, men etter at jeg begynte her som prest og vi har vært mer venner, så setter vi enda mer pris på ham på en annen måte. Så vi er liksom et fellesskap som går litt dypere også, så det betyr mye for meg. Vi har vært på din faste plass på Lerkendal. Mm. Har du en fast plass her? Og en fast side blir det jo ofte, faktisk. Gjør det? Det er ikke en fast stol, det er det ikke. Men vi er vanlige mennesker. Kan jeg, ja, vi er det, vet du. Så kan jeg få være med deg inn på din faste side? Ja, det er greit. Du trodde ikke han var her? Ja. Normalt så setter jeg omtrent fra en rad her og maks fram dit. Langt bak? Langt bak. Den følelsen av ånd, som jeg også har opplevd her, det, ja, det har vært viktig å kjenne på den tilhørigheten. Altså. Det er en opplevelse knyttet til deler av det her. Også. Det er når jeg sitter i Westminster Abbey. Jeg og en kompis er på fotballtur i England. Og hver gang jeg er i London nå, så er jeg på Evensong i Westminster Abbey. Og jeg sitter der, det er kanskje andre eller tredje gangen jeg har vært der. Men før det startet, så bare kjenner jeg at her er jeg hjem. Føler jeg en sånn kroppslig altså, tilhørighet. Her er det noe som er større enn meg, ikke sant? Her er jeg, ja. Det er bare en helt merkelig følelse. Rett og slett, jeg kan kalle det ånd til og med, og det har jeg aldri snakket med. Ikke det? Nei. Betyr at du legger mer i det enn følelser av rommet? Ja, det var noe annet. Det var noe annet. Og det var før musikken hadde startet, det var før noe hadde startet, men det bare var der. Og den følelsen i ettertid har jeg hatt gjentatte ganger i kirka. Jeg synes det er veldig vakkert det du sier altså, om dette med tilhørighet. Bare det å være. Det er mitt forhold til Gud, ikke sant? Som er, og det er mitt ansvar på en måte å åpne opp, for jeg tror jeg er jo. Det er jo en gave, og så må jeg bare velge å ta imot. Og det er ingen prestasjon i det hele tatt. Og det er jo godt å være her og ikke skal prestere noen ting også, ikke sant? Det er ikke noen store forventninger til meg. Andere enn jeg skal lage kirkekaffe, og da er jo noen som forventer at kakaen er god og kaffen er bra. Akkurat det synes jeg er litt sånn fascinerende, da. Med den karrieren som du tross alt har, med alt hva det innebærer. Kommer man hit, så kanskje de møter deg som kirkevert. Så møter de deg kanskje som kaffekoker.
eller som kirkegjenger som sitter her som en hvilken som helst. Ja. De fleste vil jo være veldig spesielle, men i det blir du ganske alminnelig. Og på et eller annet tidspunkt sier vi i trosbekjennelsen at jeg tror på en hellig, alminnelig kirke. Mm. Det synes jeg er fascinerende, Rune, at du våger å være alminnelig. Dette var Reisen hjem, og den handler jo veldig ofte om det som ligger bak. Takk for at du delte det med meg. Men jeg er vel så spent på hva som ligger foran deg. Ja, det er jo det jeg gleder meg litt til, faktisk. Begynt å skje i deg og med deg. Det lover godt, også for fremtiden. Så nå må vi stikke. Ja, skal vi gjøre det? Ja. Ja, ok. Takk. Okay.